Du, det er veldig koselig å se deg. Ja, i like måte. Ja. Og det blir jo ikke så ofte ellers nå. Nei, det blir jo ikke noen korøvelser og sånn. Og jeg kommer til å savne det, jeg da. Ja, ikke sant? Ja. Vi har snakket masse om det allerede i kor, at vi savner deg. Og jeg tror Erland særlig. Ja. Og han savner sin makker, altså. Ja, her i disse tider. Vi ble litt sånn knoll og tått. Vi hadde moro av det, faktisk. Og dere har jo måttet skalere ned forestillingen, ikke sant? Ja. Så jeg hadde jo ikke hatt noen naturlig rolle der. Dette koret her, altså i 20 år, jeg har vært med i 20 år på rad, og hvert år, og i den mørkeste tiden, så har de forestillingene, og det at jeg har fått lov å være med lyst opp, altså, det virkelig. Men vet du hva, Knut, i år blir det bare klisset til julegrøde. Så jeg lurer på, har du da lyst til å komme og høre på den klisset til julekonserten? Ja, holder du en time med juleklisset? Ja, jeg er ikke sikker på det, men jeg har nå reservert en billett, altså, jeg kommer. Men det skal bli veldig rart å sitte i salen. Vet du, for oss blir det veldig koselig at Knut sitter i sand. Ja. Og jeg tror du kommer til å bli litt rørt av det julekrysset. Det er her. Det er målet for oss. Hvis jeg skal be folk om å kjøpe boka det. Ja, da må folk strømme til Damens Aften og høre for en gang skyld på en ordentlig konsert. Nå skal jeg få lov å synge uavbrutt i litt over en time. Så 1. til 5. desember må dere altså komme med til denne saften. Ja. Gammel teater, det blir trygt og godt. Du tør å komme. Jeg tør å komme. Jeg tør ikke å være. Der. Nå sier jeg at det er noen som har lyst til å komme og signere boka sitt, så da skal du få lov å jobbe litt. Ja, tusen takk.